Åh, det er jo Ida Horpestad, mine damer og herrer. Vi setter over til Ida Dorthea, a.k.a. Ida Horpestad, a.k.a. Ida Blomst på scenen. Take it away. Hei, folkens. Velkommen til min debut som stand-up-komiker. Jeg har da fått fra chatten temaet Ølkranene åpner. Jeg håper dere ikke synes det blir for ipassende. Hei, hei! La meg begynne med å gi en stout-out til alle bartendere som er tilbake på jobb! Oh. Hva sa halvliteren som kom inn på barn? Eilow! Jeg blir tørst av dette, jeg. Har du hørt om halvliteren som møtte Svigers for første gang? Hyggelig å pilse på dere! Wow. Er det sterkt? Jeg vet ikke. Det er vel cirka 4,7%. Hvem på Galtvort gledet seg mest til kranene skulle åpne i Oslo? Det var professor Evan Gjær Malt og Humlesnur! Oh! Og vi skal til ditt hjemsted, Stian. Takk. Hvorfor skal du ta deg en øl i Bergen? Fordi han sa det. Oho! Og helt til slutt. Kan det bli bedre nå, tenker du? Vi får se! Men og hva sa hun der, Gabrielle, når kranen åpnet i Bergen? Ringnes, handling foran ord! Oh, wow! Tusen hjertelig takk for meg! Ida, altså aldri har stand-up om noe flytende vært så tørt. Men vet du hva? Sterkt, det koker i chatten her. Det har koger i chatten her. Wow! Liten øl-stand-up der, og vi er tilbake igjen fra kontrollrommet her, fordi at her er det ikke et stille minutt.